Nå skal jeg vise hvordan du aktiverer skjermopptak på din iPhone hvis det ikke allerede er gjort. Jeg går på innstillinger, så går jeg en blar jeg meg fram til der jeg finner et sted der det står kontrollsenter. Så går jeg inn på tilpass kontroller nederst på denne siden. Og her ser dere at inkludert hos meg nå er skjermopptak. Det er det jeg gjør akkurat her og nå. Dere ser klokka opp til venstre er rød, det betyr at det er opptak på gang. Hvis den ikke hadde vært aktivert, nå skal jeg bruke eksempel her med QR-kodeleseren. Den skal jeg nå legge til, da trykker jeg på plussen foran QR-kodeleseren. Og så blir den lagt til i dataskjermen min. Og når jeg er inne i vanlig modus, så i min iPhone så drar jeg oppe fra høyre hjørne, og så får jeg fram dette kontrollsenteret. Og som dere ser hos meg nå, så står ikonet og blinker, det betyr at det er opptak. Og da kan jeg ikke vise dere, men når dere skal gjøre opptak, så holder dere den inne. Og så ser dere nederst om mikrofonen er A eller på. Hvis mikrofonen er A, så må dere touche mikrofonen for at det skal stå på. Og da får du skjermopptak med lyd, sånn som jeg har i dette tilfellet.